Ah, det trygge skjulestedet. Bentley, det ser ut til at du har funnet en av livvaktene til Octavio. Er du på vei til politistasjonen for å legge ut Ann? Ja, han følger etter meg. For nærme. Må stikke! Ok, nå skal vi få med apen også. Hei! Alle dere idiotpurker! Gå hjem! Vi trenger ikke flere muskeldyster i Venezia! Kanskje ikke politimann, men jeg har følelser likevel, og de har du tråkket på. Snakker du til meg, eller tulling? Jeg trenger ingen date. Spis en rakett, din dust. Dette var en bra plan, Bentley. Vi kan bare slappe av og se på fyrverkeriet. Takk skal du ha. Jeg prøver å være så utspekulert som mulig. Når apegutta hennes blir beskutt, er det 93% sjanse for at Carmelita kommer og tar seg av hele gjengen til Octavio. Utspekulert. Politibetjent Fox, jeg er veldig glad for å se deg. Disse gutta er nesten for mye for meg. Fatt mot, soldat. Vi tar han sammen. Han er truffet. Han blir svakere. Bra skutt, sjef. Bra skutt. Politibetjent Fox, jeg trenger forsterkning umiddelbart i sektor 4. Bra jobba, gutter. Til leiesoldater å være har dere kjempet med ære.
Jeg er stolt av dere. Sly sa du ville ha tak i meg? Vi trenger hjelp til å ødelegge kjærefatene. Jeg er ferdig med den slags. Jeg har funnet en ny sti. En fredfull sti. Kom igjen. Hva har skjedd med gode gamle Murray? Mann som alene kastet seg inn i kamper mot 10 mann, ikledd kun håndkle. Mann som slo først og ikke gadd å stille spørsmål etterpå. Hvor er det blitt av ham? Hvor er den gamle kompisen min? Beklager, Bentley. Jeg prøvde å redde deg, men... Jeg var bare ikke sterk nok. Glem det, Murray. Jeg skylder ikke på deg. Det eneste jeg var lei meg for, var å miste kompisen min. Hør, jeg vil hjelpe deg. Du er liksom min nest beste venn. Det er bare det at jeg har lov til å bli her og meditere til det svarte vannet var rent. Vel, hva om du kan hjelpe oss på fredelig vis? Du trenger ikke å slå noen. Jeg er med. Holder du det fredelig, skal jeg knuse hva som helst. I og med at du studerer australsk innfødt filosofi, har du sikkert lært balltrikset. Ja, yes, første uka! Strålende! Krøll deg sammen til en ball og tett igjen røret. Trykket som bygger seg opp vil skyte deg oppover. Hold på ballformen og smell inn i kjærefatene i byen. Yes, det er jo skikkelig fredelig. Guru synes sikkert det er helt greit. Trykk på L1-knappen for å gå over til ballform. Trykk på X-knappen når du treffer noe for å holde på spretten. Jeg legger ut noen markører, så du ser hvor kjære... Bra jobba, fredsforkjemper! Da har vi et kjærefatt mindre. Kjærefaten er en viktig del av Octavios plan. Når de er ute av bildet, er vi et skritt nærmere rent vann i kanalene. Jeg lover. Super spretting, kompis! Det kjærefatet ante ikke hva som traff det. På en fredelig måte, selvfølgelig. Fortsett sånn, så får du snart takkekort fra miljøvernerne. Skikkelig bra jobba, Murray.
Det er en glede å ha deg tilbake. Ja, altså, jeg har ikke glemt vennene mine. Jeg har bare et annet syn på livet. Octavios comeback-konsert er bare noen få timer unna, og vi er klare. Klare for operasjon, kjærefjerning. Målet er å få Murray tilbake i gjengen. Sly, du begynner med å bruke forkledningen til å snike deg inn i operahuset. Kom deg ned til pumperommet og slipp meg inn gjennom sideinngangen. Takket være tegningene vi stjal, vet jeg nå nøyaktig hvor vi må sette bomben for å ta knekken på maskineriet. Deretter går vi etter detoneringsbryteren til Octavio. Dere er sikkert enige i at vi ikke bare kan la han beholde et så mektig våpen. Så jeg distraherer Don med en operaduell. Han kommer garantert ikke til å angripe når vi begge er på scenen. Imens kapper du opphenget til lysekronen, så han får den i hodet. Jeg knapper bryteren, og så finner vi Murray. Innen dette har vannet blitt rent, så han kan bli med oss.